det är en sån liten butik där nere där du får guldmynter för att handla lite ting för. Men hämtar du någon gång att det stjal från den butiken? Nej. Vi har ett litet klipp som vi kan se på. Å nei, nå kommer han. Som sagt så har Chuck sin sønnbursdag I dag. Og siden det noen som har stjelt han, så har han ikke råd til kake eller gave. Dette var det eneste han hadde råd til. Er det noe du har lyst til å si til Chuck, Jenny? Unnskyld. Unnskyld for at jeg stjal. Ja, jeg venter ikke å stjele det ene eplet. Ja, bla bla. Er det noen flere som har lyst til å si noe til Chuck? Jeg synes jo de som har stjelt kan si noe. Vi, vårt team har vært for å ta den dritt. Jeg helt enig. Jeg følte meg truffet. Jeg følte at de tror at jeg stjelt. Jeg har jo stjelt, men sånn. Jeg vet ikke hvordan de har funnet ut av det. Røyli, har du tatt noe fra Chuck? Nei, det orker jeg ikke. Å, herregud. Jeg bare kjente det var stakk I hele kroppen. Og når Erlend bare visker på siden. Si nei. Og mye å kjøpe ting. Jeg må høre på Erlend. Så jeg bare, nei, jeg har ikke stjelt noen ting. Det ikke overvåkende kamera der, så det no proof. Hun har ikke tatt noe til. Ja. Men jeg kan stå rett frem at jeg ranet skitten ut av dem, ja. Så det for oss. Latterlige priser I den latterlige butikken. Ja. Jeg tror da må han bare forstå at folk stjeler. Ja. Her ikke ett sekund dårlig samvittighet for at du har stjelt. Det komedie reality. Ja, det det. Ja. Men det faktisk ganske dyrt på den latterlige butikken. Ja. Ja, men det blir så seriøst når man der. Vi bor jo der, så jeg trodde jeg skal være resten av livet. Man blir jo helt mindfucked. Du jo helt gudfaren der da, I den hatten og de silkebuksene eller hva det og bare sånn. Nei, vi har ikke stjelt. Si nei, really. Jeg tror alle dine mine hadde litt å spille inn. For min... Ja. Jeg fikk jo litt respekt. Det klart det, for du så bestemt da, på alt du sier og alt du gjør, så du får liksom den rollen med en gang. Nå har du mulighet til å si noe til deres forsvar. Nei, det jo rett og slett det handler om å overleve. Jeg tror du hadde vært en god advokat, ja. Ja. Du lyver så sterkt, liksom. Ja, det du helt rå. Ja. Stakk en kalori.